hjertelig velkommen hit til Nord-Åsen og den siste kampen før serien snur, og den første kampen her hjemme i høst. Fotballtennis på banen, den der holdes mye i lufta. Der kommer den lange mot Hallandvik, den skummel, alene med keeper. Alene med keeper, og det 1-0! Hvordan kommer? Det godt slått. Det godt slått. Klapp og bap, og det 1-1 faktisk! Det 1-1! Treffer Skogsrud. Cornermål da. Kan vi klare det samme her? Slå mot Skogsrud. Der de skumle. Den veldig skummel den. Ja, jeg står med en gammel kjenning, Ida Lysgaard. Hva synes du om første gangen og at det står 1-1 pause? Det har vært ganske jevnt i første gang, men sats på at Skei tar dette i andre gang. De bruker å være veldig bra i andre gang, ja. Men akkurat nå har jeg sett Skei mye i år og veldig mange bra kamper. Men vært litt tamt i første gang, men jeg tror det tar seg opp i andre gang nå. Hva synes du om Adrians innsats? Jo, Adrian har gredt seg fint i dag, han. Nå har Emil stått veldig godt hele sesongen, så jeg sliter med han litt med en skade. Så da må Adrian gripe sjansen å spille bra henne. La oss satse på det. Takk skal du ha. Takk. Takk. Er det Sjahan? Tar seg forbi Nord her. Finner. Den går i stolpe ut av Mankovic. Den skummel. Den veldig skummel. Det godt gjort. Arne Dreshai igjen. Nydelig nedtak. Legger den 45. Får ikke. Fikla den inn i buret. Her er det masse folk i feltet. Det 50-50-duell. Havner inn i feltet igjen. Her ute og flakker der. Er klabb og det bab. Og den får de klarert seg. Der det nok mange på tribunen som puster letta ut. Her alle sammen! Det en glimrende redning av Hoppestad. Der trykker han til. Og der keeper ute og bunser til da. Her det Dreshai nok en gang som i sentrum. Han kan skape noe på små flater. Godt gjort. Trekker seg inn. Veldig god avslutning. Slått nok en gang, og den går rett i buret den av det innbytter Nunes faktisk, som sitt første. Den lange mot Nordheim. 50-50-duell, og da får de straffespark fløy. Skuddet kommer, og den går rett i klippene på Møllerden. En veldig solid inngrepen av keeper. Det fikk virkelig fart i sakene hos Scheidoksene. Han ivrig, ønsker å være med fremover. Det godt slått! Det godt slått! Kjempe! Den seg Bojan. Den fin. Det godt slått! Så det Sander Flotte som veldig, veldig nære. Setter fart der Moa. Gode med ball i bein. Nå. Da det Hickson. Drar av to mann, drar av to mann! Og han går hele veien der Hickson! Klar fløyta til munnen og sier takk for i dag. Det blir en 3-1 seier til hjemmelaget. En solid andre omgang vil vi si.